Då var vi igång. Jag kanske kommer få det där. Välkomna till julbrus och chill. Idag så ska vi ha Q&A. Då kan jag stilla mig massa spörsmål som jag nu ska svara på. Först av allt, jag har en Instagram. Följ mig gärna på Instagram. @aralmas. Med ena. Jag lägger ut mycket shit både på story. Och ja. Men ska hoppa rätt in i spörsmål. Blir det arbetur med gutta? Kanske. Nej, jag vet inte. Nej. Har du koje? Nej, SKJ. Oh my god. Sant, fordi SKJ og KJ er lyden. Norsk. Har du hørt om det faget der? Ja, det er veldig kult. Nei, jeg har ikke KJ. Eller? Nei, selvfølgelig ikke. Hvor mange hunder har du, slash dogge? Dette er min hund. Ikke da. Vi har 1, 2. Nå må jeg faktisk telle. Nei, 11, 12. Hvor mange hunder har vi egentlig? Åja, shit, vi har 12. Ja, vi har 12 hunder. Leser du Donald? Nei. Planer fremover? Ja. Hvor skal jeg begynne her? Nei, jeg vet ikke. Jeg gjør mye gøy, og jeg har tenkt å gjøre noe gøy. Ja, og nei. Det er være hjemme. Det er hjemme-karantene, det er korona. Leia hjemme av skole. Ja, og nei, nei. Jo, ja, nei. Jeg vet ikke. Oi, shit, nå ringer mamma. Hei, hei. Bra. Chille. Du kan lage en video, reagerer til arbetur. Haha. Haha. Lol. Ja, da kan jeg. Skal vi gjøre det nå? Ok. Ja, ok. What? Seriøst? Shit! Hvem er den beste andre youtuberen? På Stord. Jeg er den beste. Nei, hvem er den beste andre youtuberen på Stord? Den som er mest aktiv, som er nok han der Henfuli. Han der Henfuli, jeg vet jo hvem han er. Hvem er favoritt-youtuberen din? At the moment, så er det faktisk David Dobrik. Norske er nok Kong Halvor. Hva er favorittspørsmålet ditt? Ingen av disse i hvert fall. Kan du si en positiv ting om Sara? Nei! Nei, Sara! Just stumble upon your account and gotta say your vibe is on point. You for sure deserve more followers. Hvorfor leser jeg da som jeg var fra Alabama? Jeg vet ikke, men jo. Takk, jeg også skulle ønske jeg hadde flere følgere. Have a nice day, are.almas. Bare sånn at det er sagt, alt det der er sånne bots som bare skriver sånn at jeg skal begynne å følge dem. Jeg kommer ikke til å begynne å følge dem, ok? Hey there, you're chosen to be an iPhone 11 winner. Check my pic. Oh my god, guys. Han gir vekk en iPhone 11. Shit. Hæ? What? Bit.ly / guyphone 2020. Oh my god. Nei. Jeg kommer ikke til å gjøre det. Nei. Awesome. Yeah, that's for sure awesome. Yeah, I'm from Alabama. Oh my god, dette er så trist. Oh my god. Men ja, hvis du likte denne videoen, legg igjen en tommel opp. Subscribe. Trykk på abonnering-knappen. Trykk på bjødlo. Så får du en sånn der... Pling, pling, når jeg legger ut video. Legger ut så sjelden, så det er verdt å få med seg da litt legger ut. Så kan du også følge meg på Instagram, som jeg allerede har sagt. Are.almas. Nei, nå. En ny ting er at du kan også følge meg på TikTok. Der legger jeg også ut mye gøy. Check it out, gutta og jente og alle andre kjønn der som sitter der ute. Vi snakkes i en annen video, deres forhåpentligvis drikker noe litt nyere enn julebrus. Peace. Skal vi gjøre sånn, Wow!